I middelalderen pleide man å ha en ekte hodeskalle på skrivebordet sitt, for å minne seg selv på at man en dag skulle dø. I dag har vi forkastet denne morbide tradisjonen. Døden har blitt enda mer ukjent, nesten tabulagt. Meménto Mori, husk at du skal dø. Her noe vi ikke vet helt sikkert, men jeg tror at jeg er overbevist om at det skal stå opp igjen fra de døde. Når det skjer, det vet jeg ikke. Men det jeg vet det er at i hvert fall de som døde i troen på Jesus, som seiret over synd og død og ondskap og djevelskap, han har gått foran oss, som det står i Bibelen. På samme måte som han døde og oppstod, skal vi også dø, og vi skal oppstå til et liv sammen med Gud. Verdenskjent yogamester Balakhilya hadde et foredrag om reinkarnasjon på Litteraturhuset torsdag 8. desember. Now, for some people, it's very depressing news. What? I'll always be me? Gee, I thought it's going to be over soon. Sorry, it's never over. However, when we learn the truth about life, this becomes very wonderful news. So once again, we're spirit soul, and we further learn that we're a part and parcel of the supreme soul. There is a supreme soul from which we all come. We are known as the Atma, and the Supreme Soul is the Paramatma. Now, understanding this, we can begin to discuss and hopefully understand reincarnation. Now, the concept of reincarnation is quite easy. In fact, the word is self-explanatory. The root of the word is carnal. Carnal means flesh and blood, or material body. Incarnation means in a material body. Reincarnation means re-entering a material body. So the idea is like this. Right now, we are in these present bodies. And we know that at one point, we entered this body. And we also have to admit at one point, we're going to leave this body. And this period of time between entering and exiting the body is called our life. Så noen mener at det skjer noe etter at man dør. Enten så blir man gjenfødt, eller så kommer man til himmelen. Men hva med de som ikke tror på dette? Ja, da er det ferdig. Jeg tenker at når du dør, så er det ikke mer. Så det er både noe jeg føler, men det er også noe jeg tenker, da. Det er også det som virker riktig for meg. Hvis det er sånn at verden vår, som vidt jeg har forstått da er det jo disse sanseinntrykkene vi får, gjennom det vi ser, gjennom det vi hører, og så videre, som sanseinntrykk kommer inn, kodes som til elektriske signaler i hjernen, og som igjen gjør at vi har en opplevelse av å se hverandre, av å snakke med hverandre, og så videre. Og når du dør, så vet vi at den hjerneaktiviteten, den elektriske aktiviteten i hjernen er ferdig. Og da synes jeg det er vanskelig å tro på at det fortsetter med disse typer inntrykkene, sånn som for eksempel er når man sover eller når man er våken, når det ikke er noe mer i hjernen å snakke om. Så det er den siden, men den andre siden er at jeg føler det på meg. Jeg føler at det ikke kommer til å være noe mer. Er det virkelig sånn at når vi dør, så tar alt sammen slutt? Skjer det ingenting? Kanskje. Ingen vet. Det er derfor viktig at nettopp du gjør opp din egen mening, for vi er alle sammen fanget i den samme båten. Ingen slipper unna. Husk at du skal dø.